Her er en som runder odden der ute. Seilende, og har vi da Norwegian vei ut. EPC. Nydelige linje herifra. Og fyren med der ute, flagget. Resten en av posisjonene på nyttårsaften rundgang for å se på situasjonen. Jeg var fotograferte, så allerede ligger ute. Ta med flagget til Lord Nelson nå da, når jeg først er i gangen. Det går. Norsk sommer. Ikke kjede da, så må jeg jo ha litt klippebilder da. Her er det under nedrigging av juletre. Det var et sånt fantastisk skuespill på nyttårsaften som skal virkelig bli moro og så klippe ned. Da har vi en annen tidszone. Verdens minste nasjon, eller ja, you name it. Kjekt å se. Jeg har jo alltid vært glad i sjø og hav og havn. Det vil ikke være å springe på horehuset. Sekken er klar til nesten hva som helst den snart. Der var baugen passert lykta. Jeg er ikke helt sikker på hvor mye jeg skal gidde å kaste vekk på dette da, men det er jo kjekt å se på seglene båtene på havna. Masse ungdommer som står og koser seg med forskjellige typer joller. Seilbrett, ståbrett. Folk som svømmer og bader og herjer på padler. Det var 3 av jollene pluss en hjelpebåt. Og da er ikke det mange sekundene før jeg ser ræva på cruiseskipet ut, fullt på helt. Ligger en liten en her ute og fisker med stong da.
Der har vi en annen en ute. Der. Seilbrett. Ingen måsefilmer, så tror jeg i meg. Følge måseflukt også samtidig, det hadde vært litt moro, men jeg tror det at når cruiseskipet har passert linja ut ifra moloen, så er det stopp. Her er bauen, Klara havna, og der har vi akkurat